Åpne dørers blad inneholder vitnesbyrd, historier og artikler fra mennesker i den forfulgte kirke. I bladet får du også informasjon om brevtjeneste og Åpne dørers arbeid og prosjekter. Bønnekalenderen i hvert blad gir deg daglige bønneemner og hjelper deg til å få en unik oversikt over dine trossøskens liv i mange land. Bladet utgis månedlig, og du kan få det gratis tilsendt. Kontakt oss på telefon 38 11 14 00 eller send oss en mail til norway@od.org.